fysikk og kjemi og sånne ting. Men det også veldig viktig med disse fagene, kreative fagene som har, sånn som tegning, form og farge og sånne ting. Og så synes jeg det litt rart at man går... At man går liksom, og så lærer man om kreativitet. Det at man vet ikke hvordan verden ser ut om 5 år. Derfor synes jeg skating viktig, fordi Kasper Brattested der, han 20 år gammel, mann i den hvite genseren, som ikke akkurat viking. Han hele veien fra Stockholm, 15 år gammel, bor i Oslo nå. Og hei, Sankt Fons, er 270 olje til Vekso. Han har Instagram Gabbe VKNK, altså viking, og for de skarpeste av dere så skjønner dere at ja, det viking uten vokalene. Det Gabbe, det kan stoppe fra seg 360 over her. Gabbe kjører for Vans og Kononaut og Dickies. Han får en del utstyr, for han er så himla dyktig til dette her. Der han for full faking, half cap on the fence. For det kan komme... Brett og svette ungdommer i stor fart ut av rappen. Det hender at man... Kasper Brattested er igjen. Han 20 år gammel, og han skater mye på Arena Bekkestad, som jeg nevnte i stad, som liksom indørs tilbudet her i Bærum for alle dere som liker å rote litt på hjul. Kjører rundt på hjul. Fin oldegang. Kasper er hyggelig fyr. Jobber på SFO. Gabriel Viking her, han bor i Oslo, han skal være på sommerferie et helt år, så han skal bare slappe av et helt år, ikke på skolen, hæ? Bare skate, men han skal på et gymnas i Sverige, ungdomsskole. Det er gymnas, så da kan han få studiekompetanse, for det en skate-ride. Tonje Pedersen her altså, hun har ikke mindre enn 5 norgesmesterskap under beltet, og er kjempegod på både skrit og andre. Har vært et svært jævla nylender her, så hadde hun ikke vært skretten for en skriper også. Tonje er fra Larvik, og elsker å stå på rullet. Hun 21 år gammel og bor nå i Oslo. Hun har nettopp tjenestegjort i skritere som ikke helt orker å vente. Gratulerer med en ny fin rap. Så her ja, Frontside 270 rock, eller Natural Disaster, Frontside Natural Disaster, som heter Driksetter. Forskjell på en det, og Gabriel og Kasper setter pris på. Er veldig bra med lagsport, det kjempefint, og det passer for mange. Så er det noen som egentlig liker, og det tre de liker, og som jeg liker veldig godt, er dette her med å stå på skateboard. Nå har jeg så mye frihet, jeg kan bestemme hvor jeg vil skate, og når jeg vil skate, og hvem jeg skal skate sammen med, ja. Hvor noen dager så er jeg ikke så tøff, så da kan jeg kjøre litt. Da kan jeg prøve på ting som jeg synes er ordentlig vanskelig. Så det fint å forvalte denne friheten selv, synes jeg. Der ja, forskjell på Texas. Kasper Thorvald, jeg enten å si at jeg går og sitter meg på rumpa, eller så kan han si at jeg prøver ikke til. Jeg tykker vi får det til. Oi, fin flåsaklipp der! Fra Gabriel Viking, som har... Ja! Veldig kul frontside kickflip i minirappen. Den får virkelig Sonny Pedersen som dropper inn, og hvis dere er interessert å følge henne på Instagram og se mer hårreisende utskjeng på rekkeverk og hopping ut trapper, så har Tonje Pedersen Instagram TonjeSK8. Og for samtlige av dere som har skarpe hoder her, så hørte dere at jeg sa Tonje skate med åpne. Så her kan du finne noe, for sånn rumpa det, og se. Det veldig bra varmann lenger. Så her ja, Bondi Marion oppe i en... Oppe i en drive-variasjon her, Willy. Og backside pivot, be plan to fakey. Fakey, smith plan to fakey. Frontside pivot, kinnapål her, og dette nose pick. Det er vitt, det trikser litt om noen spiller seg nesten. Forskjell på en... Der ja, det er en... Åndstrøs i fag, og backside no hand med noen spiller veldig bra. Her får seg klart til fakey. Gabba har øvet mye, han har en veldig fin rap å kjøre på. Så er det bare å henge i og lære seg, så...